Jeg tror han har skrevet det på makro. Sier ikke tenk glade tanker. Gå. Tanker. Gå. Så kan alle fly. Vent, jeg leser på her nå. Han kan bare lese det som står her. Hei, tusen takk for at dere er så flotte. Han hintet til genserne. Beskriv din egen. Nei, han hintet til oss. Fordi vi er så flotte. Ja, men også hintet til oss for at vi er så flinke å dra på forskning. Jeg gidder å bruke penger på han. Gidder å bruke penger på han? Men det er en glede. Tenk glade tanker, så kan alle fly. Nei, så kan alle fly det som en el. Han mener alle. Og så er det også de to andre feltifandretene. Jeg har ikke den første. Jeg var der den 30. i 12. 2007, men den billetten kastet jeg. Og vi har også tryllestøv i lommeboksene våre. Åh, den ligger her. Jeg har lommeboka min, det er en Ola-lommebok. Jeg har også de stikker av. Jeg har også, jeg tror kanskje jeg har... Ditt er det brukt til en veldig spesiell anledning. Unnskyld, men jeg har også tatt litt sånn papirstrimler fra Joseph and the Amazing Technical Rituals i London. Men... Det er ikke magisk. Nei, det er nesten magisk. Det er det ikke. Unnskyld. Masse papir! Det er ikke det papirstrimler der. Oi! Siden jeg fattet, kanskje Lee Mead har tatt noen av det. Ok, ja, men du passer på... Her er det dette. De satte og plukket opp da vi ventet på at han skulle møte oss, og de satte seg fast på hånda mi hele tiden. Det er et tegn. Her. Her har vi masse tryllestøv i våre... Åh, nå skal vi fly og gå i det. Ok. Men nå sitter vi faktisk. Det er litt kult det hadde vært. Det er kult det hadde vært, så vi kunne animere at vi bare fly. Oi, ja. Nå kan vi legge på den der... Åh, plenum. Det er plenum. Ja, det heter den det. Men jeg trodde den helt flyget. Nei, jeg trodde den. Den heter ikke plenum. Nei, men han sa bare plenum. Ja, altså, klokka 6. Da er vi resten på teatret. Ja. Å, du kunne ikke komme med en plen som hører sin mormor i stedet. Unnskyld. Jeg blir tvunget til å dele sammen. Vi skal til 4. april. Se etter oss da. 4. april. Vi sitter på første rad. Sete. 8 og 9. 8 og 9. Nei, jeg husker ikke helt om det er akkurat den 4. april, men jeg skal jo dit, i hvert fall den 27. Og så skal jeg jo Sara... Nå er ikke jeg der, så det teller ikke. Nei, så skal jeg og Sara... Men jeg er ikke her, men så teller ikke, for vi har på grensen her. Store røde. Vi er her. Vi skal ikke legge svarte. Ah, nei. Før har vi som regel sittet sånn, eller i hvert fall jeg har sittet sånn. Jeg har sittet sånn, så det er vant for, så det gikk sånn. Ja, så hun hadde lenge sånn som meg, så da satt hun. Jeg hadde lenge hård meg. Skal hente den gamle grensen siden. Ja, det er stoppen min, jeg vet hva. Jeg kan jo bare prate litt med, for jeg har en ny oppe. Åh, åh. Hei. Ja, da. Jeg får ikke lov til å ta godt til min rast her, så nå skal jeg gommel i meg. Det er litt mye. Har du godt til det, Lucia? Jeg tror det var mye godt til det, du skylder meg. Hva er det for? Nei! Det er så fast sånn ting. Dette her er de originale genserne, kan du vel si. Hvorfor farger du selv? Ja, men den her er blitt fisk av det. Nei, men det er lenge siden vi kjøpte vel de her februar 2008. Nå er det snart februar 2009.